Det er det du trenger for å grille noen pølser, er Rockwoolhull, en butikkhylle og litt curl. Ja, og noen pølser på toppen da, så har du lunsjen din klar. I månedens episode handler det om grovinteriør. Vi skal se på stein som blir smeltet opp til steinull med Rockwool. Vi skal se på heltre fra Moelven. Og vi har testet stålsendersystemet til Lindab. Da er vi på Rockwool-fabrikken i Moss, og her står jeg med Christian. Hei. Du, hva er fordelen med deres isolasjon? Rockwool er jo laget av stein. Stein, det brenner ikke. Så er det dette med lydreduksjon. Litt tyngre plater og fiberstrukturen vår gjør at vi fanger opp en del lyd i forbindelse med lydgjennomganger av vegger og andre gjennomføringer. Da. I forhold til hvis jeg skal sette opp en innervegg og brannskille sikkerhet? Vi tåler godt over 1000 grader, opp mot et par timer, før det skjer noe med platene våre. Denne her, før den ble ull, så har den vært stein. Hvordan er det mulig? Det er det vi har baki her da. Vi kan ta en tur og så kan vi se hvordan det ser ut. Ja, veldig gjerne. Hva er det egentlig som skjer her? Det er gammel isolasjon fra Trondheimsfabrikken vår, som har blitt grovkverna. Så skal det videre inn i en finere kverning før det går inn i smelta vår. Og nå ser vi jo hvor fint dette er i ferd med å bli. Da. Så da blandes dette her sammen med avfall fra egen produksjon. Så her møtes Moss og Trondheim? Her møtes Moss og Trondheim og steinull fra hele landet. Ja. Vi vil ha alt avkapp tilbake til fabrikken og kan lage nye isolasjonsplater og ikke kaste noe av det. Det er det som er målet. Så... Fantastisk. Det ser den pipen her, men det er ikke mye som kommer ut av den pipen. Nei, der er det stort sett frisk luft som kommer ut. Ja. Her blir det jo flytende stein. Ja, du kjenner jeg bare det. Det er jo 2000 grader dette. Ja. Røflig. Så blir det tilført noen luft inn i kameraet her, og så blir det noen tråder. Så de trådene, den gamle jobben inn i andre enden, og der blir det litt av noen fall. Det er ganske enkelt, men allikevel komplisert. Ja, ja. Det var tilfredsstillende å se på. 5 sekunder så har det gått fra 1500 grader til ca. 20 grader. Så her har du jo da ulla, ferdig spinnet. Nå går det på samlebåndet vårt. Nå ser du, nå legger vi på flere lag med denne ulla. Og vi har vel fått opp igjen halvmeter her vel, som nå skal inn i herredommen, som er videre bortover i prosessen her. Men nå er den ferdig, trykkfastheten på den i forhold til det vi produserer, og fylt opp da hele båndene med ull. Og så blir det nå da målt opp og kappa og gjort klart til det produktet vi skal ha. Nå går denne støvsugeren inn, åpner opp, suger ut lufta og pakker den inn. Nå har vi vært igjennom hele prosessen da, fra stein, retur, gjennom smelta, spinneriet, ut på båndet, gjennom herredommen, kappet, pakka det inn, til slutt fått på en etikett. Ja. Så nå skal vi se hva vi har drivet og produsert. Her har vi da en fleksiaplate, 8,90 mm. Ja. Rett klar og rett ut i... Rett ut på byggeplassen. Det har vært en lang dag, begynner å bli sulten. Legge på noen pølser, så tar vi lunsjen. Det er det du trenger for å grille noen pølser, er Rockwoolhull, en butikkhylle og litt curl. Og noen pølser på toppen da, så har du lunsjen din klar. Da skal vi videre i programmet. Da er vi her i Brøttum på Moelvens treinteriørs høvleri. Eneste høvleriet i hele Norge som leverer heltre gulv. Og her skal Bjørnar få lov å vise oss litt rundt. Ja, her kommer da råvaren inn på tomta, og vi bearbeider det til å lage våre flotte heltre gulv. Råvaren kommer hovedsakelig fra et område hvor det er mest gunstig å hente råvarer, slik at det er stabilt og veldig friskvist og bra. Så tar vi det inn og splitter og så klyver og har kontroll på det miljøet som det ligger i, før vi tar det inn på høvleriet.
hvor vi prøver å gjøre det ferdig til enten overflatebehandling eller kun emballering for de som vil ha det ubehandlet. Har dere noen spesielle måter dere gjør her sånn forhold til andre som lager tregulv? Ja, det spesielle med måten vi gjør det på er at vi sikrer gulvet slik at det stabilt. Vi tar ut spenninger i gulvet før du blir høvlet. Ja. Når vi har klimalager både før og etter høvling, så vi har god kontroll på fuktigheten. At det er et stabilt, teknisk bra gulv da, når det kommer ut til kunde. Ja, da slipper du å få de propellene som man ofte gjør andre sier. Ja. Veldig moro å høre. Vi har jo nå vært på Brøttum og sett produksjonen. Og her gjør vi da overflatebehandlingen på gulva våre, og også listverk og andre ting. Er det noen spesielle goder med disse gulva? Heltregulvet har jo den egenskapen at de er varme. Så hvis du har en kald hytte, eller noe, så er det mye bedre med et heltregulv enn for eksempel laminat, fordi du får mye varme. Her har vi jo et standard bjelkelag. Her legger jo da naturligvis isolasjon og diffusjonspære. Tregulvet kan da monteres direkte på bjelkelaget ved å skrus på hver stender eller hvert bjelkelag. Her har vi da 25 mm tykkelse på gulvet. Her kan vi skjøte utenom bjelkelaget. Har du tynnere tregulv på 20 mm, så skal du skjøte på bjelkelaget. Ja. Eller så må du gå ned til 40 cm på bjelkelaget. Jeg så også at dette kan monteres rett på betonggulv. Hvordan gjør man det? Det skal limes. Og det skal også gjøres av fagpersonalet. Og det er fordi det er mye vridninger i dette her, så det her skal man ha gjort det før. Da synes jeg vi to skal gå og prøve å bygge det sammen. Ja. Her så har vi 25 mm tregulv. Her er det veldig viktig at man bruker 57 mm skruer. Det er minimum. Da får du det godkjent. Og så er det veldig viktig når man skrur, at man skrur i 45 grader og ned. Også under montering så er det veldig viktig at alle endekjøter blir limt. Da er det bare å bruke helt vanlig trelim, så er det godkjent. Da har jeg og Katarina montert tre typer gulv, eller samme gulvet, men behandlet på tre forskjellige måter. Bernt, kan ikke du fortelle oss litt hva forskjellen på disse tre er? Det er som du sier, det er jo samme type gulvet. Råvaren er den samme, det er en 25-142. Den vi har helt utsett her, som er montert til slutt, det er helt ubehandlet, det vi kaller natur. Så har vi en som er i farve kongle, og en som er i farve arctic. Begge de to er da behandlet med en olje og børsta. Det betyr at hvis du kjenner på dem, så er det litt rue kontra den ubehandlet. Ja, den er helt glatt. Mm. Så dette er da børsta med en ganske stiv børste, rett etter at vi har påført olja, for å få en litt ru overflate i det. Få ut konturer. Ja. Det er utrolig fint, og det blir jo virkelig mye bra liv i det. Det blir mye liv i det, mye spill. Det gir en veldig fin effekt da. Disse kan jo selvfølgelig leveres glattbehandlet disse også, samme som den, uten børstinga. Ja, jeg tror jeg hadde gått for den. Ferdig børsta. Det er nok en bestseller. Ja, det tror jeg på. Ja. Da sier vi takk til Moelven med Bernt Hersson. Han har gitt oss masse god info om veldig flotte gulver. Vi skal videre til Måns produkt. Måns produkt. Stålstender fra Lindab. Veldig fint med tanke på brand. Du får plass til mer isolasjon inn. Du sparer mer strøm når du har mer isolasjon i veggene. Og så er det jo ikke noe vekt i det. Det er helt perfekt. Det vi har gjort nå er at vi har kappet lengde på topp- og bunnsvill i stål. Det som er så fint her i forhold til hva jeg har vært borte i før, er at du har den klikken der. Klikker du ned den, så står jo stenen. Utrolig enkelt system i hvert fall. Nå bestiller man dette på faste mål, så går det veldig fort. Det som også er så greit nå er at når man har klipset på de stolpene imellom de på endene, så trenger man egentlig ikke å sette noen skruer i de, for når gipsplata kommer her nå, så fester det seg i alt, og da sitter det. Funksjonen til disse hullene i stenderne, det er enkelt og greit til trikker, eventuelt rørlegger, så det sparer også timer da. Da har jeg satt opp en vegg på 2 meter, det tok under 10 minutter. Denne er bare å fylle med isolasjon og skru gips på nå med en gang, så er det klappet og klart, ferdig. Det var det vi hadde for denne gangen. Vi snakkes.